Han har fortalt meg at han satte første sprøyta, anabole steroider, den fikk han. Fikk han prøve, gratis. Og de andre hadde han satt selv i musklene. Og det er helt forferdelig. Det er liksom grusomt at barnet ditt kan innrømme at han setter sprøyter. For meg så er det sprøyter. Det er en gutt som var redd lege og sprøyter. Nå setter han det selv for å bli stor. Han var jo en gutt, sånn som gutter skal være. Han hadde jo meninger, han sa alle andre, og satte, du hadde grensesetting, sånn som du har i en vanlig oppdragelse på han, som du har på alle andre barn. En normal gutt med en vanlig normal guttekropp. Han er utrolig faglig sterk, men det var aldri godt nok. Han var aldri fornøyd med det han utførte. Han begynte å bli veldig opptatt av at han skulle trene styrketrening. Så begynner han å trene veldig intenst på overkropp. Det begynner å vokse helt enormt i forhold til hva han trener. Han har en enorm matforbruk og vil gjerne trene på visse plasser som jeg sier nei til. Han er utrolig hissig. Veldig urolig når han skal sove. Lite ro hjemme, virrer veldig fort ut. Det liksom bare eskalerte. Det ble bare mer og mer. Jeg tror han innerst inne ikke ønsker det, men jeg tror han klarte å slutte. Jeg gikk i tingene hans. Jeg fant tabletter i toalettveska. Og da eksploderte han jo og kjørte knyttneven liksom rett forbi ansiktet mitt inn i veggen. Og sa at neste gang så dreper jeg det. Og du ber om det. Så sa jeg, ja, det er greit. Men jeg er fortsatt mammaen din. Og det er fortsatt jeg som bestemmer. Og dette er ikke lov. Så en kveld, han kommer litt sent hjem. Han kommer inn og går i dusjen, hiver seg tøye. Og der finner jeg en ampull. Så jeg går bare opp og viser han og, ser hva jeg, og konfronterer meg og sier, denne fant jeg. Denne tar jeg. Dette, du hadde lov til å slutte. Og nå tar jeg noe, jeg leverer han inn til politiet. Og det er grusomt å se sin sønn få på seg håndjern og bli lagt ut i en bil. Det er et mareritt. Så han blir fraktet vekk den natta. Så der ble han. Og han til siden har ikke han vært hjemme. Det er vondt. Det er vondt hver dag, men det er spesielt vondt. Når det er 17. mai, når det er jul, bursdager. Du savner et barn. Men han lever, og det er liksom det som holder oss oppe. Jeg skulle ønske han kom hjem og alt var den tilga, og så skjønte hvorfor vi hadde gjort det. Men om det skjer det, kanskje. Han har noen fantastiske fosterforeldre som har støttet han opp. Han har fått utrolig hjelp til å trene. Han har springet i Oslo Marathon. Han har trent rent. Han gjør det utrolig bra på skolen. Så han er en, har alle mulige sjanser nå til å klare seg.